Byens helter! Alt om traktorer! Heisan! Har du tenkt over hvor mange forskjellige transportmidler som finnes? Fly, båter, tog, traktorer? Hei, Anne! Hei, Tore! Tore er en traktor. Se på de store hjulene hans. Med disse hjula trenger jeg aldri være redd for å bli sittende fast i gjørma. Ja, og de kjempestore bakhjulene hans gjør det lettere å snu på små steder. En annen type traktor er beltetraktoren. Den har noe som kalles larveføtter. Men beltetraktorer ser man ikke så ofte. Før dekket fantes, likte folk dem, fordi hjulene ikke var laget av tungt jern. Men i dag ser de fleste traktorer nesten ut som deg, Tore. Superkul og nyttig! Traktorer brukes normalt til å trekke ting som tilhengere og landbruksredskaper, som ploger eller rundballepresser. Det er jeg bare så flink til! Det finnes også traktorer med frontlaster, noe som gjør at traktoren kan frakte ting. En frontlaster er super hvis man skal laste tunge halmballer eller løfte andre tunge ting. Andre traktorer har frontoppheng som kan brukes til for eksempel å fjerne snø. Kult! En sånn en jeg har! Og lenge har det funnes traktorer? For 100 år siden begynte folk å bygge damptraktorer til å hjelpe med landbruket og med å dyrke mat. Den gangen dyrket bøndene jorden med håndkraft eller ved hjelp av hester. Det høres hardt ut. Det var veldig hardt arbeid. Men de brukte hester i mange år, helt til omkring 1950. Så begynte folk å bruke traktorer. Det hjalp landbruket enormt. Det ble lettere å jobbe på åkeren, og det sparte tid. En traktor er veldig sterk og stødig. Ja, en traktor er kraftigere enn en hest, og kan trekke veldig tunge tilhengere og utstyr. Noen traktorer er utstyrt med dobbelthjul for ekstra stødighet. Disse traktorene kan klare enda vanskeligere ting, som kjempetungt utstyr. Wow! Jeg har lært så mye! Men jeg har en hel åker som skal plaues. Takk for praten, Anne! Takk, Tore! Vi er så heldige som har deg i byen. Vi er så glade for at du er her.